Hæ? Skal vi gå opp? Klarer du å gå opp der? Jeg har vel ikke noe valg. Ja. Hva i all verden er det jeg er med på? Hvordan skal jeg klare dette hver dag fremover? Det er et veldig høyt tempo. Åh, fy faen. Greit. Jeg vet at jeg ikke kan ha det tempoet der hver dag fremover. 100% det går ikke. Ja. Faen, kan ikke jeg få lov å ta den jævla sekken, da? Nei. Dustegreier. Ja, men det er ikke lov, sånn er det bare. Men, jeg må ha vann. Ja, ja. Kan jeg drikke av det her? Nei, har du ikke tatt, tok du med fulltukke her, da? Nei. Hva er det for noe? Jeg vet ikke hvor flaska jeg. Åja, har jeg vann? Bare en slurk. Ja, vi er rett der nede på posten. Du ser. Lukt er post. Vannet starter der. Bekken ned. Bekken ned, altså. Nå kommer det. Litt, da skal jeg se her. Vent da. Ja, vi går her. Vi skal ligge her nede, synes jeg. Der! Nei! Ser du den? Ja, midt på sletta der nede. Ja, bra ørneøyne! Åja. Det var våres bare, ja. Ok, det er greit. Det er ikke, de hadde ikke samme. Nei, jeg sa jo det til det hele tiden. Ja, ja. Vi kan jo ikke vite det, for faen. I helvete skal vi vite det, da. Fire forskjellige. Ja, ja. Alle koordinatene var forskjellige. Ja, men det var på velge en eller to her, da. Så det må vel ligge i nærheten av den andre. Ja, det er den andre prikken. Skal vi se. 156. Jævlig bratt. Ja. Vi skal dit. Det beste for oss er å komme den andre veien, så hvis vi setter kompassen. Hvorfor du går rundt? Jeg kommer til å prøve å motivere hun hele veien, da. Det beste jeg kan. Og så får hun motivere meg hvis det kommer ting som ikke jeg takler så bra. Skal vi ned samme plass der vi kom opp? Ja. Husk at det er jævlig å gå ned og opp. Jeg har lyst til å gjøre det. Vi er akkurat ved elva. Der. Det er der. Jeg skal peke mot den sveisteinen der borte. Ja. Da går vi ut til den. Ja. Jeg skal bare bære deg, altså. Er det greit? Skal du? Ja! Jeg dør. Men jeg er egentlig litt bortskjemt i en real life, så det passer meg utmerket. Det er viktig at bare en blir rå på beina. Ja. Jeg har blitt kanskje mykere i morgen. Eller snillere i morgen. Og nå er jeg, jeg vil jeg gjerne vise en annen side av meg selv. Jeg har litt sølet her, da. Det går bra. Jeg er ikke ferdig. Ja. Her og der. Skal du bære meg helt opp? Her er jeg ikke sølet. Nei, her kan jeg gå. Alle er lei av å forsvare meg, da. Alle har sagt det til meg. Jeg er så lei av å forsvare deg ute. Altså. Så håpet nå er at kanskje seerne ser en annen side, da. Dette kan vi like. At Frank bærer meg over bekka og elva, synes jeg egentlig bare er ganske koselig. For jeg er ikke glad i å være våt på beina. Og han er jo blodsterk, så jeg føler meg egentlig som kongen på haugen når han bærer meg over de. Ikke mist. Nei, så ikke mist det. Ja! Helvete å... Okay, dette her er ikke... Der er det mose. Ja, hvis du bare sklir ned, så fanger jeg deg. Jeg står gjerne. Nei! Jeg står støtt nå. Jeg har mye å gå på, men tur og skog er ikke min sterkeste side. Kommer du her? Den tar jeg selv. Den tar jeg selv. Det går bra. Nei, Rikke har snakket seg veldig selv ned. Og da har jeg på en måte tenkt at okay, dette er jo ikke bra, så veldig bra, men hun trenger ikke å snakke seg selv ned. Hun kan snakke seg selv opp. Men ikke dreier meg. Nei, jeg dreier ikke. Sitan er opp her. Jeg burde hoppe land rett foran deg. Ok. 1, 2, 3. Vil ikke gå her. Vi går her. Jeg er jo realistisk. Når Frank hopper opp en stein, så må jeg klatre med knærne opp den steinen. Og det er ikke å snakke meg selv ned. Det er å bare være realistisk. Det går bra. Bare ta meg i hånda. 1, 2, 3. Jeg vet ikke hva som er verst, å gå opp eller ned. Når jeg går ned, så skjelver føttene mine så mye at det er vanskelig å liksom få fotfeste. Klarer du å kline til nå, eller ikke? Jeg går, jeg går! Nå er jeg min første sånn mentale
kamp inn i hodet. Jeg har jo absolutt hatt muligheten til å sette meg ned på en stein og bare gråte og si det her gidder jeg ikke mer. Så jeg er veldig stolt over meg selv over at jeg ikke har gjort det til nå. Det er en del av meg har lyst til å rope. Hold kjeft, Frank. Mens den andre delen av meg... har lyst til å legge meg ned i fosterstilling på en stein og skrik. Så har du heldigvis den tredje delen som bare holder kjeft og går. Hva er det verste som kan skje? Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!